1. så skjedde det noen store endringer her i Norge. Før så var det jo 19 fylker her til lands, men nå er det bare 11. Og det er også mange kommuner som har slått seg sammen. Alle som bor i Norge, bor i en kommune. Kommunene finnes i forskjellige størrelser. Noen er små, andre er litt større. Alle som bor i en kommune, kan velge hvem som skal bestemme over den. Et fylke består av mange kommuner. Og det er noen andre som bestemmer over dette området. Og Hvis alle fylkene settes sammen, ja, da har man hele Norge, eller staten. som vi kan kalle det. Staten, fylkene og kommunene har forskjellige oppgaver. Og De som bestemmer i Norge, mener at det er bra at fylkene og kommunene blir større. For I stedet for at to grupper bestemmer over oppgavene til f.eks. Telemark og Vestfold, så slås de fylkene sammen og Da blir det én gruppe som bestemmer over hele dette området, i stedet for to. Nå som vi endrer kommunene og fylkene, vil det komme mange nye navn. og Da trengs det nye skilt. Og Det er ikke det eneste som blir annerledes. Når vi i Supernytt bruker kart i sakene som dere ser på, så er fylkene med. akkurat sånn som her. Men snart er de kartene annerledes. Nordland, Møre og Romsdal, Rogaland, og Oslo blir å være som de var. Nord- og Sør-Trøndelag ble slått sammen allerede i 2018. Troms og Finnmark blir ett fylke. Det samme gjelder Hordaland og Sogn og Fjordane. Det fylket skal hete Vestland. Og Agder fylke er det som tidligere var Vest- og Aust-Agder. Vestfold og Telemark har også slått seg sammen. Hedmark og Oppland skal hete Innlandet. Og Buskerud, Akershus og Østfold har blitt til Viken.